Studieteknikk. Det kan være vanskelig for voksne personer å begynne på skole igjen når de er eldre. Det kan være uvant fordi det er lenge siden du gikk på skole. Kanskje du aldri har gått på skole, eller gikk bare noen få år. I Norge snakker man om livslang læring. Det vil si at man kan lære så lenge man lever. Det er heller ikke uvanlig at noen begynner å lære et nytt yrke når de er 50 år. Dette kalles omskolering. I Norge er offentlige videregående skoler og høyskoler, universitet, gratis. Man tenker også at man kan lære i hverdagen, når man er på bussen, når du går på gaten, når du snakker med nye mennesker, når du ser på TV, når du er i praksis, når du er på jobb, selv om det ikke er i skolen. Når man skal lære noe nytt, er det viktig at du tar ansvar for egen læring. Dette lærer barn tidlig i Norge. Selv om det er en lærer som underviser deg, er det ditt ansvar å sørge for at du lærer noe. Ansvar for egen læring betyr at du skal spørre når du ikke forstår, og at du kan finne oppgaver å gjøre, selv om du ikke har fått lekser. Du kan også skrive ned ord du ikke forstår, og sjekke senere. Du kan lære ord i hverdagen ved å lese skilt og prøve å repetere. Det er viktig å repetere ord når du lærer et nytt ord. Ellers vil du glemme det. Kan du sette som mål å lære 5 nye ord hver dag? Når man lærer språk, er det viktigste kanskje å lære mange nye ord som du kan sette sammen i setninger. Grammatikk er også viktig, men det er ikke det viktigste for at noen skal forstå deg. Uttale er viktig, og mange lyder på norsk er annerledes enn lyder på ditt eget språk. Det viktigste med språk er kommunikasjon. Hva er kommunikasjon? Kan du kommunisere med de som er rundt deg? Det er også viktig å lære vanlige fraser for å kunne klare seg i hverdagen. Fraser er setninger eller ordsammensetninger som er vanlig. Eksempler kan være: takk for i dag, takk for hjelpen, takk for sist, hvordan går det, hva gjorde du i helgen, skal du gjøre noe i helgen, kunne du hjelpe meg, kunne vi tatt en kopp kaffe? For å bruke frasene i hverdagen må du kunne dem så godt at det kommer automatisk når du møter noen. Når du deltar på livsmestringskurset, kan du også lære mange nye ord som er viktige for ditt liv i Norge. Det er viktig å bruke denne anledningen til å lære disse ordene for å utvide ditt ordforråd. Livsmestring krever at du jobber med din egen livssituasjon, og at du er nysgjerrig på det nye landet og dine egne følelser og helse. Du kan lage en plan for ditt nye liv. Noen ganger kan det gå litt sakte fordi det er mange deltagere, men det kan være nyttig å følge med på hva de andre sier, og lære av det de gjør bra og dårlig. For noen flyktningegrupper varer introduksjonsprogrammet ikke så lenge. Når du går her, kan du spørre lærerne hva du lurer på. Det er viktig å bruke denne tiden godt. Etter introduksjonsprogrammet vil du ikke automatisk få kurs i norsk, men du må søke. Noen ganger får du ikke plass og må vente. Derfor er det viktig å lære mest mulig nå. Hva skal du gjøre for å lære?